Hallo, hallo. Hallo, hallo. Hallo. Hallo, hallo. Bada, bada. Hej. Hej allesammans. Nu har vi att börja efter. Klockan är 12. Vi kommer bara in. Vi var bara sittande den första sangen. Det blir inte lust att glömma. Entur lost og glad.
Hjertelig velkommen av Miðmøti i dag. Godt å sitte sånn ekv. Her ordentlig ekv, så kanskje hvis du sitter at onker stoler tommer middelen rettene, så må du gjerne bruke sin inn, så når vi får fyllt alt opp, så blir det så hona litt å sitte tatt sammen. Og som du sitter, så det kanskje sin øvelse i dag. Det var ljøsperer i trappene her, og orkesterkjøkken disse unge, friske menneskene. Det har vært ungdomsstevne virkskiften. Og her har vi vært flere hundre unge. Bei høstkvølte og frutjekvølte og jar. Og vi er ordentlig takksom for tikkene som har sett alt opp av beinene, og til som har kjipet fire. Takk for tid unge. Og det har gått at vi her, og vi gleder oss til å være samvittige i denne eisen. Så takk for tid. Evne har vært salt. Og Nes Paulus kommer til å sette nå, han får ta seg eisen ut fra hesten evnen nå. Jeg har noen løsninger nå å begynne vi. Og den første at 18 av Sundagsskolen og Miðmøti, så det en fellagsmåltøy under under. Og at vi er bøyen til en av måltøy. Og takk for tid som kjøper 4. Og vi er ordentlig nek, så det handler om at gjøre kjøttet av å få seg, og så slipper seg fra båren, og så snart andre slipper til. Og eisen hadde vi sett prøyser på hvis det var noen som kunne hjelpe oss å sitte bor opp under og ta bor nye ta i den løtende li. Og takk for til hjelpene. Og klokken 3, at han har fellagsmåltøyene, så det en bibeltøyme i samband med ungdomsstevnene. Og da det Nes Pauli atter som kommer i hava dette samme evne. Så til i samband med ungdomsstevnene prøver å ha bibeltøymene og i det heller enn i jar. Og de spente på hvordan det er for rikka. Det er for rikka ordentlig vel. Og i andre kveld så kvinnemøte klokken 8, med av fløten taler, så alle kvinner hjertelig velkomne til det. Og torskveldet seneste fritidarbeidet. Da vi sluttet av i maner, så klokken 5. Torskveldet så er avslutningen for fritidarbeidet til livet klokken 5:30. Så de som i fritidarbeidet, hjertelig velkommen til det, og kjenner til dere, så er velkommen både hjemmefra. Og så en kunder som, en bil stendte 4 nøyutgangene utenfor her, og det må være så løsner at folk slipper ut hvis det er nøyut, det håper vi sånn ikke. Men en bil stendte 4, og han må flytast OL 038. Hvis det er blonta nå, så kan vi komme til å reise seg. Nei, bare. Kanskje man småger seg steper, så er det purrande nå, det flås litt å reise seg mitt til. Men hjertelig, det er godt hvis du flyttet den bilen. Så vi gleder oss til alt dette her, ordentlig og skrånene. Vi skulle lette løten i Herrens hender, og så får jeg Sintra Træt, og høre en vittnesbord fra Mathias Rajani Siskasen, som sitter retten for her, og i orkestren. Herre, vi takker deg for det. Ja, vi takker deg for det. Vi har sånn ikke at takker deg for det, hva jeg feirer. Vi takker deg for det. Disse dagene som vi fanner et rom, og hentet søster dagene som ungdomsstevne hva jeg feirer. Jeg suttes i unge. Kommer sammen, og tilbyr å prøyse til her, og lære om det, og høre om det, og bera øron bådskapen om til hva jeg feirer. Sykna til deg, og sykna til de unge hva jeg feirer. Hjelp til å kunne være om deg, som jeg ble by om i morgen hva jeg feirer. Og vi takker deg for det tilfanget som de unge hva jeg feirer, og bøtnen i eisen hva jeg feirer. Og vi letter eisen til deg, og sundagsskolalærerne, og sundagsskolen og tynne henter, og ber om at du skal sykna og være til stier, og at bådskapen om til skal komme greit fram hva jeg feirer. Sykna til åkken her i det eisene, nå vi Færa Sintja og høyre om til, og sykna Mathias og Nes Paula som kommer at si henne her hva jeg feirer. Vi takker deg for hver du er, vi takker deg for din karlaga, takker deg for denne bådskapen om en frelse, og vi blå og sånne til noen hva jeg feirer. Takk for det, og hjelp oss at prysa til her i det hva jeg feirer. Til det navnet. Amen. Så synes jeg vi det sin rett, og er vi her av høyre Mathias. Ja, og jeg må lukke å bruke til høvet til at takk at dere vekna åkken unge. Altså, tusen takk for det. At han stolen som vi da finner. Og det var, altså, man blir så heit som hjertet. Bare huske om hvordan jeg har gjort til. Og bare bønner som har vært fyrt. Jeg hadde, man vel virkelig kan si at hele jentene var ordentlig ivrig. Sånn er så stevnende. Så tusen takk for det. Men vi får synes herre av hjertet. Til dere velkomne å reise dere og stemme i. Kære
livande trygg. Vi enda standande. Ja. Heter en sang som de unge har sunnet etter vikskiftet, Livande trygg, som passar så vel til evner. Og han ikke så innviklet som det gjør. Og tid unge, stemmer jo, tid toan, Livande trygg. Yes, så får jag höra vittnesbörd från Mattias. God dagen. Hit. Jag heter Mattias och jag är 20 år och bygg vid Høyvik och jag ska säga om mig. Er frälstor och spår om han vitspår här för tikkon. Och det vill jag gärna. Då är det en vitspår för tikkon. Det så är att
som de fleste ånder, sikkert her inne, oppvoksen. Så en foreldre som tryggvande, som har fortalt meg søver i bøypene, og som har lyset mer søver i bøypene, og som har biver mer, tar vi da lagt okken, og ja, så oppvoksen vi kristendommen om man niver Øtlund, men ja, oppvoksen i Amerika, vi bor her til å være nesten tutje, så vi tar så først og engst, begge i midten, og jeg minns de hørte alltid det året jeg var frelstor, jeg visste ikke det, det havløkt år, jeg ville sagt, jeg måtte for ikke si det her året jeg var frelst, altså, det er mest jeg var bjerga våre, men jeg gikk så rundt og sier jeg var frelstor til at det var det som jeg visste jeg var, men jeg visste ikke det, jeg visste det også for kristne å gjøre. Men, og så tar jeg om førjer, så minns det, jeg gikk rundt og sier, ja, jeg forelsker vår til jeg hørte som det året, så jeg visste ikke det månen, men så ikke for en 8 år 17, i 2016, ta jeg lært året betytt jeg vil bjerke vår. Ikke for en ta så fæta i hva Jesus har gjort. Jeg var alltid jeg var sammen i, altså, Jesus døde for synden der, men hvor synder vi den? Altså, døde han ikke for ødel, altså hvor er vi enn i synd, og hvor lever vi så forferdelig, men ikke for en, altså 17 til å bli eldre, så skilte jeg da. Jeg trykker jeg var frelster da jeg var lydel. Jeg skilte bare ikke totala mynden av det, høyla. Men, ja, og så blir det mer og mer brennende, eller trykkvann, eller hva du vil kalle det. Her som blir ganger mer møte, og blir at vi er sammen i følelse som var trykkvande, og til, man kan si, lidselen fremme etter, hvis du føler som at du ikke slipper fremme, at du er god, han er så lengt vekk, og du lever så forferdelig, så er det viner som har all større tøytning. Hvis du enn dvorst, ikke for at fordøme folk eller noe sånt, men hvis du enn dvorst, kjenner vi ta imot som færre ut hver sleier kveld og drekka et eller vimmen eller vinkene som banna et eller og så er ikke gong tryggvande, og de oppmuntrer de ikke komme her, og så har jeg ville sagt du skal skifte vimfolk, tror jeg at Tjamer kvarsat var det som brøtte mot liv fullkomlig, da jeg fikk vimmen som var tryggvande, så faktisk for å møte, ja, jeg var vi til å skipa sinter av stevnene, et evne salt. Og da kom jeg så sinter fram, vis nere at her er gjerne i folkene, og her er nekker vi mye aldrar, og vi er gjerne ha et liv. Vi lever 40 timer kvend, ja. Vi tar skjeider om vikna, og det er just her vi fløyrer, nekva dikon. Vi tar starv, vi tar også starv som vi må møte opp til i morgen, og vi tar skola vi må fra til, og vi eller fra badnager, eller hva det skulle være. Vi skulle okkurst. Hvordan kunne vi så være salt her som vi er? Det er alltid ikke god kattler om det var øtrykkvande færtid ut til Filippinen og vi trobar og præts for tøymen som ikke har hørst. Det gjør han sånn, han er kattlen ikke folk, og i førjen, men det er ikke han som bare livet i hans gjerne stenen. Hvordan kunne vi køre Jesus inn i det? Til spurningen som vi vil til sin til få grøya av stevnene, ja? At oppmuntre okken, selv til unge, at det er ok om du går i skolen, det er ok om du arbeider og ikke lærer, eller du er sfæren, hvor er i nye å lese, eller hva det skulle være. Men du måste minnas at Jesus skal suttjast. Han skal skuina i jøkken til. Og det er velkjent vers, og det er også her som satt hjernen kommer fra, ur kapitel 5 i Matteus evangeliet, og det er vers 14. Tid du gjøs heimsen, stavur stenter av fjallstikke. Det tenker heller ikke gjøs, og så ser det der under kjeppemål. Når i gjøs stegan skal ta så lysa, så det lyser til i øtlen husen. Altså, det handler også sant at man godt tenker et gjøs, og det skuiner. Vi kan godt ha gå en vittnesbord, men vi fjeller okken om det sånne. Vi lyser ikke alltid rommet opp. Vi går med okken under en bottla eller under omkron, så det er ikke skuiner lykke bjerst. Men man sastas ikke. Men poenget ved jøsen er at du trakker ned til rom, skal rommet sin til en skuina. Det er det som poenget er. Og det er det som Jesus byr okken gjør.
Alltså här är det inte såna typer som kommer in i ett rum och man uppdelar till er och in i rummen. Det syns så att vi skulle vara att ta vid det tryckvande, ja. Det så att vi skulle vara att ta vid det tryckvande. Och nu läser jag sedan faktiskt. Och vi är faktiskt något tryckvande i flosjen. Men det är alltid ringt att stanta. Här ska man öjra stanta. Ha? Först spyrja vad du gjørst i vikskiften eller nyrpolitikker, hva du har stemt på, eller akkurat etisk mål kommer opp, fastetøk eller så der. Det är alldeles skjoltan man tår att ta point för ut här. Jag är tryckvande och ett tryck på det som tid alltid är fullkomligt absurt. Ett tryck på det till det som jag har sett som tar rätta, det goa. Det är ringt att stanna här och göra det här. Men som onkel nevnte gör, jag vet inte om det var Heine eller om det var Samal, men det är att vi gör det inte för åkara skilt. Alltså vi lever så gott och just och salt och liv för åkara skilt. Vi gör det för hansara skilt. Det ligger mycket om vi så gör bort. Det ligger mycket om vi vill spotta, vi missar arbete, om vi att för häta och om familjen för flänna och efter och. Det ligger mycket att det för det kostar. Det är för också nekv större, också nekv møyre av som helt var forboi hetta livet, forboi dejan, inn i allnøygan. Det tog vi gjøre da. Og til den trorsen som jeg har funnet, og jeg hadde bare vorsket. Det er sånn det ringt, og jeg klarer ikke alt, ja. Vorsket, hvis nå der pratet kommer opp, så får jeg bare si om min mening, og jeg får si det som er fullkomlig absurd. Det gjør det ikke for meg, det var egen godt, så gjør det som en idioter, eller så gjør det som en tapare, ja. Høyest det vi ikke, da vet vi det. Vi vet det ikke sagt. Egen godt gjør det her. For Herren, ikke for meg. Det er ikke akkurat egnet liv. Så det er det som Herren i vurs med reisen i Ungdómsstevnan, at det er ok at så gjør det som til verst. Jeg vet ikke, og ikke verter. Til en dag så vil du lønte for deg, og en dag så slipper du suttje, og jeg er inne av gode, og han får at takka der, og han får at faun om til, og ja, du får suttje din feir til fullene her, og gleden som alltid skal følge. Ja, amen. Tack för Mattias. Väldigt vitspår. Vi får nu synja Herre frälsare. Och så får jag bötta något om han att han har. Ja. Tid är välkomna att resa till dig. Herre frälsare, endur nu tja brøyn tu meg, takk at meg tøy, løda kan til møy. God ut herre fann, krafterna som brøyta kan, vart mitt hjärsta men det nøye med
Bøttene gjerne for søndagsskolen. Yes, men det är färdigt. Så. Han är till fullgjort. Fullgjort. Han är försäkrad. Satans avbrott med viskor ser fullgjort och Jesus är Herre. Halleluja. Konungen kom, börja vinnar han med. Han rätte fullgjort. Han är försäkrad. Satans avbrott med viskor ser fullgjort och Jesus är Herre. Halleluja. Konungen kom, börja vinnar han med. Jesus är Herre, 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 i livet jag bär han. Han rätte fullgjort, han är försäkrad. Satans avbrott med viskor ser fullgjort och Jesus är Herre. Halleluja. Konungen kom, börja vinnar han med. Ja, Joshua ansvaret. Ja, det viser det handler om salt. Og her er noen saltstenker. Jeg har ikke nok til øl. Men det kan være at omkring kan få sin seiten. Det er kanskje ting som er i yngre enda. Kan man si det? Jeg husker at jeg tar tver saltstenker fram i det. 2 poeng, hvis man kan si det så løsner. Og jeg hadde ikke rettet av PowerPointet til hit. Så for å få det rettet av. Det er så godt at dere sammen her denar, lukket fra torskvølten og nå. Hvor skillet til året? Nei, jeg sier sånn kan jeg var nok mer løyligere gjør det for dagen. Hvor skillet til året torsdag? Ja, ok, og sier at det er ok for Jesus før. Men det er altså høstdag. Og det er så oppmuntrende jeg hører det her som kommer fram i vittnesbordene, så ekta og så ærligt. Og man merker at Herren er ferdig til å verke. Og at han er virkelig. Og gjør livet. Og det er eisen veldig godt at Horst Samuel underviser i Horst, som jeg tenker kommenterer til at det er godt og det er gjevende, som Samuel har vært inn i å ha. Han har særlig tått seg ut fra disse versene som går suttje av skjermen og ut hit salt i hjernen. Og det første som han gjør det til at jeg greier sin fra hva det er salt for nægget. Hvordan vil det brukt i Bibelen og på imenske mater? Og så spurte han som en annan spurning til så hvor er salt? Og Jesus sier det her jo i fjallatalene, det er først i sine tjeneste, og til slag suttje fyrdigen at Jesus, han tryner fram av paddelen som en annan Moses, og han er til reier at leia sitt folk framåt, og i måte til lova i landet. Og medan de er i affærene, så gjør han teimen og i Gazareien akkurat som Moses, nekra lover, nekra grunnrekler, som skulle eikjenne tarre liv. Hvordan til livet og i hesten er heime, som er fattlån, som er brottnauer, men som God ikke hever vreka, men som han innstyr og vil og gjøkken Jesus og hans krossdeia sette saman atter for alt de som hever allit av honom og som fylltja honom. Og det er så viktig at du går beina veien gjør dere greit, hvor er det som innstyr at fylltja hesten her Jesus?
Det är så nutja Moses som för att leia sitt folk in i fralse. Geva dem en vån och framtid. Och vår mynt då, som Samuel Eisen nämnde, att dessa här lovenar, det är vi till att dessa reglerna som Jesus kommer vi. Det är vi till att göra ågon som läresvänner till salt. Det är jöknum fällskapet vid Jesus, bönerna, och det är jöknum samfla vid hela andan, att du få krafterna till att vara hans herre folk, till att vara ljus till en mynd, men til å være salt og i Jesu heime. Jeg så finnes til oppgave i det å si synder om salt ut fra en verse og i Kolossebrevnen, kapittel 4, og til det brødet som dere får lese, ser man i det. Så i Kolossebrevnen, kapittel 4, nu kommer dere mot enda noen av disse brevene som Paulus skriver til kolossefolk, og som jeg tykker som har vært til Miðmøti, og en av tog til jeg har lagt mest til at dere har gitt i jøkken kolossebrev, så akkurat er tog for at dere har høyre om atter. Så dere er støtt, og i Asia er sånn her estere parten, vestere parten og Torskalandet i det, og så var han begynner ta, og i Paulus i stater i Efesus, ta kommer bygdadronkron. Ja, og jeg har haft nok folk har bygd, og jeg er selv oppvaksen av bygd, så. Bygdadronkron kommer ur en liten boje som eitur Kolosse. Og vi vet ikke hva i øren han hever, men han kommer ut til den store bojen Efesus, og her møter han Paulus og evangelien, og da brøyder han seg liv. Og han får heimater, og han forteller sin familie og sin vinn om Jesus, hva han har opplevd. Og det er så tydelig i hans liv, akkurat som det er tydelig i flere av til unge, Vånar det så att öll kunna vara vi att Herren har gjort ett verk i okra livet. Öll också sitter kunna säga Herren har gjort ett verk i mina livet. Han har brött mitt liv. Jag är inte den samma som i ena förvär. Och det är inte tog att jag har rätt att förbättra mig, men det tog att jag upplever att ser övernaturliga krafterna komma in i mitt liv, ta Guds ande till att bosta här i ett nytt människa. Och jag får att fyljas vid Jesus. Jag heter så dig. Och jag är den här unga mannen och Epafras i Eidran. Og de kom til trygg for Jesus. Og han fortalte søvnar atter og atter, og en sankom han vekser fram, og han vitjar æra granna bygder. Akkurat som tykker gjør at han tykker ferast fra en ungdomsmøte til et annet og en æra bygd, tykker vi til å boa evangeliet og en æra bygd. Og her kommer ung og vaksen til trygg. Og Paulus han skriver til disse sankomna, og mot endan så hever han henne anmenning, og til en dobbelt anmenning. Og i alt dette her verset som dere får lese sammen, heter her tala tykkere være domlig, krytta vi salte, hvor man setast inn i en større sammanheng, så dere sutja hva det er som han mener vi. Så annars skulle dere huske at det handler bare om at være illa fitt og ta i du tåsa vi ånder folk, og til så lesnar til for å sutja at du er kriston. Ja, det er en parster av du, men her ligger meira 18-4. Og til skiljer dere til å lese sammanheng. Så nu får jeg lese i kapittel 4, vers 2-6. Paulus han sier til Kolosse, vær i avhaldande og i bønene, vært i henne og takke, bygge for i okkon vi, at God skal lete opp dyr for i årene til å tale løgndarmal Kristusar for hver skuld i eisende ære i landsjon. At jeg kan åpenbære til som i eier tale. Og så kommer det nästa, men det hänger samman. Omgangest og i visdom med de som utanfor er, og kjeipe hina lealige tøy, tala tykkara, vire domlig, krydda vi salte, så tid vita hvordan tid skulle sværa einon og kvarjon. Så i måte enda noen av disse brevene til Kolosse, så kommer Paulus vid tveimen og anmenning, men det hangar samman. Han fyrre jo nega vi bøna gjerra. Og han sier, vi er avhaldende i bønene, men han settna, under hentan, vi er vis, vi er klok, vi er tjøkken hoksaie, og vi tykker etfer, og vi tykker tale. Og for å komme mer inn og hva dette er for tale som han mener vi. Men let dere tenke det 1-4, og så gjerne det neste. Vi er avhaldende i bønene. Paulus, han er i lunsjon.
Det sier han her. Han i lunchen. Han sitter fange. Men han minner til at et som spranger alle luncher, og som ikke kan binda nye neka mennesker til bøn. Bøn grunnleggende i livet til en kristne. Det anda drottrum til en som kjenner Jesus. Og man kan si at det så løsner at bøn anda drottrum, medan Bibelen hjertaslottrum og til kristne livet. Og samme var inne i oss, hvor så viktig det at dere har hatt vi om dere tilkommer eller ung, og dere har bruk for hesten og dere livet, og livet av hesten, å be til Herren og ha samfunnet ved han, og at lese hans år, så kunne høre hans rødt, og hans vedlegging for dere liv. Og Samuel taler jo ut fra fjallatalen her, som at det verset tider og salt i ærene. Og i som fjallatalen her lærer Jesus sine lærersveiner at bia. Og han legger så står han den da å si at de skulle ikke gjøre sånn som de suttje av folk vanligene gjøre, som ikke stod fram og være satt. De skulle gjøre til løgnligene og i samfunnet ved god. De skulle bia avhaldende og bia om at rydde god skal komme, og at hans vilje som vil framtur fullkomliga og perfekt i himmelen, at han såleis eisen skal være framtur av hjørne. Og jeg har sagt det, onker har kommenteret at jeg har sagt det ut fra hese bråten, tykker, bøn og avhaldende bøn, det hardt arbeid. Det ikke nægra som kommer lattligane til nægran hoksie. Jeg vet ikke om nægran som sier, jeg har vi ordentlig latt ved at bia. Jeg finner alltid en løte til å bia til Herren, og jeg kan bruke nok hva tøymer i bøn. Ongen som jeg kjenner og som jeg vil lyse om, jeg vil hilde at bøn kommer lattligane, men til hardt arbeid. Og jeg synes ikke hvordan Jesus selv var strøydest i bøn, og jeg synes ikke hvordan sankum i søvn av hvordan mennesker har strøyst i bøn, det ikke nevnt, men det så virusmykje, det godtelverst at det var samfunnet vi Herren. De første kristne, de hilde trolig fast ved bønene stendig der. Og Daniel, forresten, det spoiler alert som tykker unge kjenner, og for at hos om Daniel sin seiten til å komme til bibeltøymene. Det stender at han ber trudjafinner om det, og det gjør det han avhaldende og atter og atter. Så og tørver av bia, og tørver av være sammen i bøn, og jeg var så glad for at høyre noen ting som kom her sore fra og sore ned, for jeg hørte at de kunne møtes rektligere til å bia sammen. Men hentet stevnen nu være, så har ungfolk møtts til klokken 6, og måten er for å bia. Og måtte jo også som tilkommet tid til hatt som en firmynd, som en avhøyden. Og jeg synes som en spurning, hva tøyt bønnerløyv? Hva du stater? Ta det kommer til samfunnet ved Jesus. Bruk og tog sammen som tjon, som familjer, som viner, og som sankommer til at bia. Gjør ikke det. Det maler stokker og fire hver og andre liv som individuelle personer, ja, men jeg som sankommer. Hver dere støtt, og hvis du skulle gjøre status ved det, og går på imenske sankommer her, du kan si hvordan det ser ut her hjemme til her. Og dere som her kunne si hvordan ser det ut her. Og hvis jeg kan spørre dere uten at dere skal svære til hardt nå, hva den andre temperaturen i sankomne og i Ebenezer i det? Hvis det kan måtes ut fra okra bønner livet, bare hjemme ved hus, og ta dere annars møtes til bøn, som sankomma eller som bolker, dere heit? Dere kølt? Dere flogg? Hva dere støtt? Paulus han sier bønetøyende til hjertaslotteren og i okra kristne livet, og som jeg i lunchen han sier bie for mer, gå til å bie for mer. Jeg sier det fann ikke, for at han var boa Kristus, men vet du hva? Bie for mer så løsner at Gud åpner dittnar. Dittnar? Og vil du ut i fangselen? Ja, det vil han gjerne. Men det er ikke det som han hokser først og fremst om. Han hokser ikke om fangselsdittnar. Men han sier bie for mer så løsner at det året som jeg pratet om Jesus, at det åpner dyr inn i menneskeliv. Tjattheimon som høgt sett, og tjattheimon som lågt sett. Lyga mykje for til bie for mer at evangeliet åpner dyr inn i hjertet og livet til mennesken, at de kommer til trygg. Og bie for mer at de årene som vi bruker, ta i kun til et løgndarmål. En hemmelighet.
Nemlig hemmeligheten om hvordan god atler er frelse heimen og jøkken og Jesus. Let det være så at folk fanger det. At de skiljer det, at de kommer inn, at de vil åpenbære. Åpenbæring kommer alltid utanfra. Det er noe som god gjør. Det er ikke noe som du selv kunne finne på. Og tog det at Paulus sier, be for trobarnen. Og det er ikke noen eisen spyrir jo selv. Be for trobarnen. Bruk og bønaløtene til dem og så slå opp for å suttje. Hvordan ganger det? Hvordan kan jeg be for timen? Husker om grannaleie her som går byggva. Be for okra grannen. Og husker om landet. Og så videre. Husker om evangeliet, at jeg skal røkke ut, og at mennesker skulle komme til trygg. For det er temperaturen her til åk. Hva er det ikke mer? Hva er det i okra familjen? Og i mittelen viner, klassekamerater, ting som kjennes lagt atterifra. Og også som nøyligere er kommet til kjennes. Hva er det støtt andalige? Ja, okra bønnerløy sier noe om det. Verst at her var vi. Så hadde det første som Paulus sier, og vi ikke kan løye mer. Altså, jeg hadde det første poenget. Bia. Bia fire trobaren, bia fire troboanene. At evangeliet skal røkke inn i hjertet til mennesken. Så ferdig det neste. Og i vers 5 og 6, her får Paulus at tåsa om å være viser og i etfer og i tale. Tog, og øtler tro på her. Jeg vet ikke om dere husker om det så løsner. Kanskje sier dere at de som er i fotla tog, og i førjen, at de som er ferdig ut som tro på her, til Philips åtger eller andre støy i heimen, til de som er veldig i tro på her. Det passer ikke. Og øtler er lærersvenner, sendt vi her som boven om at han ikke Moses er kommet. Han vil leie folk så ut av mål. Han som tror av han og tenker, bare ikke for honom. Han er en tro på det. Han er salt. Hon er salt. Og tog det tog det at dere tar eisen i hese her årene til dere som dere har lyst i vers 5 og vers 6. Det første er rettere, og dere finner ikke på om viseliane at omgangast til folk som enn ikke kjenner Jesus. At leva viseliane og i midten av grannar, de som dere arbeider sammen vid, de som dere kjenner fra imenskon og i frytøyne. Kristus må ikke gjeva sine grannene eller øron nekra grunn til å finnes et eller sleia om en tryggvande. Paulus sier i Korintbrevnen, «Vær i ångon til avstøyt, kvørst i jøton, grikkon, eller samkomme gods». Så åker det bien om at leva viseliga. Og så sier han, «Kjeipe hina lealige tog». Og det merker at du er tevja, akkurat som en annan hundur tevjar, og merker omstående rundt om seg, at tevja måleikar og at gagnuta tar. Lika mykje hver i øren de annars hevi og tog som vi gjør i akkurat nå. Du er suttja måleikar. Minnes deg også de her spontane hendingarna, kanskje særlig tar jeg var ung, så bestemmer deg for det, nå gjør jeg krattar. Nå fikk jeg utemøte ut i trappene i Ebenezer. Det var ikke planlagt. Jeg var vilt ångt i middeltiden unge. Man fyrer ut, og det regner, og kanskje ikke godt for båren i Ebenezer og så videre. Men dere finner noen samtaler her. Kanskje onker hørte om Jesus for første fyr, og det er omøvelagen til å hukse om det. Og kjøpte til lealige tøyene, og sette til nå det skal reageres. At gripa hese her løtene her, og til høvene av vittne om Jesus som må gå få. Og så igjen sier han, ta jo ikke gjøre til. Ta jo ikke få hese her samtalene i lea. Ta det tror jeg det at akkurat tala domlig. Det vil si at den her talan som skal være kritra, hon faktisk talan av evangelien og først og fremst. Så hvis du tenker sammen han som vi, så betyr akkurat tala ikke bare nu tar seg om vekkere og gjøre det på en øyla gåan måte. Og bruker det røtte førske vendingene om at nå 18 til og til, og til gole og vestre og så videre, og kjenner alt det. Så det er ikke å være domlig og først og fremst grammatisk.
Men detta handlar om att bo evangeliet och på en vinnande måte. Så tar jag och vittna för folket som kommer inte vara arrogant och huxa. Jag vet något mer än du, lär mig fortälja det till. Eller nu ska jag sätta det på plats, nu ska jag vinna till vi argumenten. Det huxa jag över kvart, det var särskilt att jag var ungkurs. Men frestingen kan stadigvæk melda sig. Ta jag prædika evangeliet, at det er vi EU-bevisande åren, som Paulus sier. Nei, det vil han ikke være kjent for. Han vil ikke være arroganter. Så at jeg er en som har bruk for Guds frelse og Guds bjerging. Jeg får jeg tåsa vidt det som en og er så med støve som to, men som har finnet nøye. Jeg har smakka av gode går. Så og vittna ikke for øren folkene og på en arrogant måte. Men og er heller ikke selv nøgt. Og på den måten skilt at dere halte at det at forklare evangeliet til bare fyre akkurat av. Og om de skiljer det eller ikke, til lukka mykje. Altså om jeg sier frelse eller forelsker ikke, til for så vidt lukka mykje. Men det er det ikke, Mathias, vel? Så dere ikke være selvnøgt og halte at dere kunne si noen magisk ord og halte at dere tala som tryggvande i førjen og i det er innløsende grei og skyldig. Nei, det er 2 ting som Paulus som skulle erkjenne akkurat tale. For det første, så skal han være domlig. Og i omkring at han enske omsedningen her stendur gracious. Som beger merker menneskelige vinsom, men eisne mest av Guds nøye. Og å møte mennesker som om det er i samme bate som åker, til ene for våre åker eisne, som Paulus sier, er sånn skilaleis og vildfærande. Og er jo ikke ørvise enn andre mennesker. Og er jo ikke samme bate. Men Jesus, han bjør og kom bjerging, og han sier, kom og fylg mer. Lät her erkjenne åken at åker er mennesker som har smakka at god er gåvor. Jeg var en som var lagt bort i myskren, men som er kommet inn i ljøs. Jeg var en som helt at det var ok. Men jeg har finnet annet at sutja, at jeg er bruk for en nøy. Jeg var bortemester, men jeg er funnet. Jeg har bråd Guds lov, og jeg stod til herre refsing fra kongekonkene, men jeg er fyrtjo. Jeg er frikjenter. Tog at Jesus har gått refsingsna for meg. Så og tås han som folk, og tås en domlige tale, som er fotlig av nøye, tog og selv vi har smakka Guds nøye. Og så tås han om et her som i eisen i byen om å si en gang om et her at de krytta vi salte. Samma var inne i oss nere, salt kan merke imisk ting, eisen i Bibelen. Men her har den ikke vi smakka gjøre. Krytta vi salte. Og kanskje man kan si at det er så løsner, at har jo å forklare evangeliet for åkron. Og så er det eimi og bevisst om at gå til vurst og nøye. Og samstånd så gjør det åken omakt til at tåsa så løsner at det som dere sier er avhåverst. Jeg hørte en av for en sida at dere anser etter at dere ikke tjeer folk ved evangelien. Og først helt jeg at det var sin snet, kan man tjeer folk ved evangelien. Og jeg halde det som meint vær til at dere kleder til å sånne i år som er oforståelig. Og jeg vet godt at du har eisen rett til Mathias at året frelser er ikke noe som dere daglende bruker. Og så skulle dere også kunne om hvordan er det at dere presenterer evangeliet? Hver år er det dere bruker? Og man gjør kunne avmerke for at vite hvordan dere svære imensk om folk, hvordan dere forklarer evangeliet til imensk høve. Så har vi hodet lett til at det er viktig å ha så sambanden at dere vet hva det er som dere trykker og hvor. Det er sånne kanninger, særlig i USA, gjørter av folk som lykjast åken som sitter her i snitt. Og er vaksen opp i tryggvande heime,
och är kommen i söndagsskola och till ungdomsmöten och ganga reglerna nu och möte. Det är sådana kanniker som säger att ta och tryggvande ungfolk färra hemmanifrån och börja skola en ärastande college som det har jobbat här ivre. Så knappligen så är det vantryggvande lärare här som sätter spårna till och hade det som du tror. Intressant. Men vad tror du här snär? Och nog det är upp det att jag vet vad de trycker, men jag vet inte vad. De klarar inte att försvära sina trygg. Och onkel har brukt det sig här i mynterna, och kanske kan jag löjva mer att bruka henne attor, att ta jag som böten, och det är inte en vanvring av det som händer i söndagsskolan, men lät det gå också i djöken vad det är som att göra som samkommer. Att hvis jag går i söndagsskolan och i til ungdomsmøte, til ungdomstiltøk, hvis det alt det som dere har gjort i dere tog er at dere høyre ene for et at søvna om Jonas, og så har tekna han og på pyre for heimater, så vil det torførst standa til dere for college. Og tog er det her en anmenning åken til åken eisen som taler gods åreglene i en sankomme, til åken som har arbeid i ungdomsarbeid, til åken som er i sundagsskolan, eller som har Kvarja uppgave i samkommet til noe enn som formidlande, at dere forklarer, at dere også kom vel om, bare at djeva til dem, hva det som dere tryggva, og hva det dere tryggva. Så lest dere være standande, tog at, nu nevnte Mathias at han sett noe, så tar jeg hver ut i skolan, ta det at det kritiske spurningene vil ha spurt. Og spurningene dere svære til dem, eller dere ta at livet og tog at vi kvart, så vet dere ikke alt svære. Det får kanskje komme, og kanskje får det ikke det. Så hadde det rett å vite hva og hvor dere tryggva, men så er det en tøyende spurning som dere har oppe nå, og det heter, hvordan skulle dere så svære? Og her er omkring sagt av såløsene at det er viktig at dere ikke bruker innforstegemål. Skiller det ikke til at dere bruker innforstegemål? Det er akkurat som ta og fagfolk tåser om okkur som har tarra arbeid å gjøre, og okkur som ikke er parter av her som fagbolten, hukser akkurat som at det er en annen planet. Jeg vet ikke hva de snakker om. Her er år som jeg omgang er hårst fyr. Som tryggvande er jeg huksa og gjødla om at ha jeg nøyde høvene og få høvene til å forklare evangeliet, at du går framman undan av å gjørst heimarbeid, og vite hva du tryggva og hva du tryggva, men og vite eisne hvordan bruker dere årene rødt, så løsner at almindelige folk kunne vite. Og jeg skal være den første til at vi kjenner at jeg kan fatte i disse grøvene at dere tåsa, ja, en skal råbe det for biblisk. Kjenner dere til malet? Biblisk. Det er til dømes året frelster, som kanskje nok folk i det som ikke kjenner Bibelen har sagt som frelster. Jeg kjenner ikke ordentlig til året. Jo, forresten kan onkel sige, og det kan jeg faktisk sige. Jeg leser en av for i dimmene at en journalister, første journalister var i Osland som helt unger og møtte kommunismen her og sier ta om seg selv at han ble fullkomlig frelster. Er det som året mestjer, frelster, til å bli kommunist? Etla som kanskje ånder sier, ja, du heldig var bedre enn ånder, du er så frelster. Er det som det mestjer? Så og man anser etter tar jeg på evangeliet at dere ikke sier, jeg har sagt deg det. Jeg har fortalt deg evangeliet. Men dere samtidig også om, hvordan er det jeg formulerer meg? Og til unge, til å kjenne ungdomsmålet. Hvordan man kommunikerer inne i ungdomsmentan i det. Hva årene betyr. Og til å oppgave, nå til å unge at hoksa og gjøkne, ikke bare hva til å trykke og hva til å trykke det, men eisne, hvordan forteller jeg mine vinn om det? Hvordan forklarer jeg evangeliet inne i ungdomsmenten i førjen og i det? Og det er ikke alltid så nevnt. Så folk har ganske ikke konseptene, at han for om bjerging, og frelse, og nøye, og så videre. Men hvordan forklarer jeg så det? Utan å bruke innforstege mål, men å bruke vendinger og år som folk skiljer. Paulus han enda så leisner, til alle tikkere vil alltid domlig, krytta vi salte, så til vita hvordan tid skulle svære einon og kvarjon. Einon og kvarjon. Ønsken er lykke. Og kommer vi okra bakgrunn og okra søve, okra opplevingen av kristne og ikke.
Og høyre imist, og høyre selektivt, sier man ofte. Og tog skulle vi akkurat tog eisen, som i Paulus har tog, og til alle tog i kyrken åbæk, at vite hva du kan trykke og hvor, men at hoksa av nødgjende jøkken, hvordan forklarer man evangeliet for folk som byggva i førjen og i det 2026. Og kan jeg komme ved en ahheit mot enda noen? Tykker unge, hjelp åkken at forklare evangeliet inn i hesa samtøyna som nå. Og grå bruk for tykker hjelp, tykker inspirerer åkken, vi tykker utne, og tykker avhaldne, og tykker kærlega til Jesus og til hver annan. Halde av fram vi tog, vite hva det ikke tryggva, og vi, og hjelpe åkken at forklare åkken trygg inn i hesa samtøyna, så la seg at evangeliet ljåar klart, skillet, eisne og i åkken tog. Herren signe deg og tusen takk for det, og kunne være sammen og ta utne som tykker av vust og tykker kærleika og slå be sammen. Herre Jesus, og takk at her. Fyrir det som grav hårst dette her i vikeskiftet, og be at hun signing i vår, og en særlig hatt de unge som har vært her, vil du varva dette her nærkjent her. Takk tvers om deg. Let deg merke, Herre, at du er veriligere, og at du har omsorgen for time. Bare til vanlige løvene som til livet, men eisene for tarra sval, for tarra innere mennesker, hvor til verilige er det. Du ønsker å kjenne deg, at leie deg. Du ønsker å teke deg borster ur valde myrskursins, sette deg inn i ljós. Du ønsker at det skal være salt, gjør deg til det. Let deg fylja til. Og har gjør deg til sikning for den ungdom som i førjen og i det. Vi tar bygd, eller boi her som de byggva og vekse opp. Og i øyne her som de ja, i alt landet. Og så bygger for åken her som må sige og vatte at ungdommen færen. Her hjelp åken at halda fast. At halda avfram vi uten at tjene til. Hjelp åken at kommunikere til et år greit til åkere samtøy. Hjelp åken at liva til. Så lesner at åkere løyve ikke sier imot det som åkere sier at åkere tale. Men at det er samsvær. Og så kastar grogene iver og tunna nøye, og votta her at dere kommer stort. Og dere åtte er kommet langt etter åren og dere har kjent det. Men dere takker deg for tunna nøye, og for tunna miskunn i måldragon. Du var en god og god å kjenne. Du var en sikna og feir, at det var samfunnet vi. Og dere heirer til å lytte opp til et navn som skapar og som kong, og gleden heirer til at du ikke er kommet til fullnær, og dere er kommet her som du ikke er klavere i tunnen. Nærvære. Så har jeg vil til signa til som etter av som det noen, samfunnet som dere hava, og jeg undervisning av seitene til bygrom og i Jesu navn. Amen. Takk for hennes Palle. Så en måltøyner under, og som sier Janne, så hade vi sett prøys på av oss i tid som genga her, hjelpa til vi boron og øron. Tid som gester, tid skulle slippe å slappe av. Og eisene tar jeg til liot. Takk for hjelpena. Og undervisning klokkan 3. Og ja, nå ble det avsløret Daniel. Og hvordan han var salt og sånne samtøy. Så hjertelig velkommen til eisene. Kvinnemøte i anna kvöld, og fritida arbeidet til avslutningen torsdagen klokkan 5. Synes jeg det er sangat træt, eller a borvers kjolvand. Halde det til. Yes.